för jag vet om ditt liv agent av kärleka. Hej, jag välkommen till verklighets.fo och i dag så pratar jag om avväxt andans. I samband med detta ämne så har vi ett minnesörende som är för att äta tikkun eller tikkun utan ät. Det är detta. Men avväxter andans är kärleke, glädje, frier, längmo, mildlöjde, göska och trofäste, späkföre och frahald. Men det slikon loven ikke. Heftet citerar Henry Drummond. Det einaste i heimenon som strøy verst att komma lyjas till Jesus. Allt annat i människa tror efter och kan röka inte verst. Heilig anden en pastor av goddomon. Her det var god, Jesus och heilig andan. Og en av heilig andans tjänastom att få en tryggvande av lyjas Jesus. Ta heilig anden släpper att roa och löven till en tryggvande. För en tryggvande att växa andaliga och bonas. Eller göras vaksen andaliga. Och Jesus som grönar av vindstjärnan kunde växa och bära avväxt via få liv och föje från vindstjärnan, så läs bär hin tryggvande avväxt via när Jesus. Jesus säger, vindstjärnan, tid det grönar, kan så vara mer, och som är och i begån avväxt, till skilder från mer kunde det inte göra. Så avväxten var då 8. Kärleke. Og den bästa lösningen av kärleka finner vi i 4 Korint 13. Kärleken längdmöjor, milder. Kärleken ber ikke øvund. Kärleken reiber ikke, blast ikke opp. Han ber ikke av sømlig og søker ikke sitt egna. Gøymer ikke ak, tilrakner ikke et ytla. Han gledes ikke i urettvise, men han gledes i sannlaga. Han brøyer overalt, tror ødlån, vøvner alt og tåler alt. Kärleken fettler aldri borster. Så vera det verande trygg, vøvn og kärleke. Hese tror med størst av temmel i kärleken. Henda kärleken så vi perfektan og liv i Jesus er. Setter du Jesus innenfor i året kärleke, så sørst du Jesus. Det er sannelig at god er kärleke. Guds ide er kärleke. Han vi ikke elsker kjenner ikke god, til god er kærleke. Så har vi sett inn. Jesus lengdmøyer, milder. Jesus ber ikke øvund. Jesus reiber ikke, blast ikke opp. Jesus ber ikke av sømlig søker ikke dekna. Gøymer ikke ak, tilrakner ikke ytla. Han gledes ikke over urettvise, men gledes over kærleka. Han brøyer over alt, tror at han vøvner alt og tåler alt. Jesus fødler aldri borster, men størst av tømmen i Jesus. Hugsa Golgata. Gud så Jesus døy for håpsens syndere av kærløka. Ungen kærløka større enn det. Ungen er større kærløka enn han som djevel løsut for vinesyner. For jeg vet om ditt liv agent av kærløka, så kan du sette ditt navn inn for kærløka i hese versen. Ansa etter Gud så tar ikke meg joa. Hvis jeg setter mitt navn inn, dina lengdmøy. Dina mild, dina ber ikke øvund, dina reiber ikke, dina blaster ikke opp, dina ber ikke av sømlig dina søker i sitt egna, dina ber ikke ak, dina tilrakner ikke dittla, hun gledes ikke i urettvise, men gledes i handlaga, hun brøyer i alt, tror at hun vøvner alt og tåler alt. Hva tog du? Hva føler du? Ta leser dette verset, hva tog du? Dette passer ikke. Hva tog du å brøyta? Kanskje blir du ak eller bettelega? Avvekst i kærlagans var tydligere utløvet Paulus her. Han skriver til samkomne i Korint. Men jeg skal vi glede offra. Jeg være offra og for salir tikkara. Og vi så være minne elskere av tikkun, tess møyre elsker tikkun. 2. Glede. Hette ikke noe løtt grunn eller kjensleborring glede. Nei, hette at du nøkter innast inne. Og hever godt samfunnet vid god. Og gonger hans løyer. Gledes i herren om alltid. At du sier gledest. Selv om Jesus græt og syrte, så var han fyllt av sannare glede. Jesus græt. Jesus gledes bæg om nutøy og framtøy. Jesus sier, «Mætur min å gjøre vilje hans som sender meg, og fullføre verk hans herre. Hevan de egne vent av Jesus, opphavsmann og fullkommere troerne, som for gledene i fyren og la tåle løy av krosset og løy ordentlig i vannherrene, og sitter nå ved høyre søy og hasettes gods.» Så Jesus sa fram emot himlen. Paulus og Silas gjør det samme. Ta der skjølte i fengehuset i Filippi og sunge lovsång. Men om midnatt bo Paulus og Silas og sunge gode lovsång og hinner fengene lusta og etter tøymon. De var ganske kjettir til der skjølte i fengehuset. Men innast inne var de gleder. De gleddes om Jesus. De gleddes om frelsene. Og gleddes om at for framan så stod himmelen tøymon åpen. 3. Frier. Andelig frier mesjer hava ro i sinnen. Hetta var han som setter sitt alit av god. Det er altså at han tryggvande tror at hvert sånn hender så er god boss og hever kontroll. Så skal frier god som styr opp om alt vid vervøyda gjørste og hoksantikkere i Kristi Jesus. Jesus gjør okken en vekra mynd av frie. Og en der fører han i baten ved lærersmann synen. Og han sier vidt her, let jeg kom færre i vattnet, tar lødde å ta av sted.
Men medan tar skilto såna i han. Stormen streik nu oman i vattnet. Batren fylltes och tar var i vanda. Varför då till hans här vaktan och sa du måste, vi kan gå borstor. Han röstes och hötte vinden och käckvar och tar löddos och blika lågn väg. Ta säger han vidare, kvar trycktäckare. Men tar ötta oss undras och sa till kvar vi annan. Hvor det och häsen att han bor i berg i vinden och vattnet och teger hon löjen. Lärsvänner och bänkner men Jesus la oss väl. Jesus tog det fullkomliga i sig. Roligt. Och på samma måte kunde vi njuta Guds fri, självt om livet löjkara. Fri Kristus raje och görs som tickare. Han som tid öjsne var kallat till i öjnen likame och vere tacksom. Det tycker man jag finner lyftig om fri, om det sätter sitt allt är god. Han som har grundfäst sinne, leter du alltid ha fri, ty att det lyder han. Fri kan också märka fri i middelen hintryckvande og det han kommer i samband vi. Særlig han syskjen i herren. Det möjligt så länge som till dikkara stender så halde fri vi öll människa. 4. Lengmå. Lengmå märker tål. Att vara förefri att färre djöken svarar toger utan att grenja. Tåla orätt utan att löna atter. Att tåla onöjer utan att bliva ytler. Vi öllon eimjukleg och späkføre vi lengmå så tid i kärlega ombera först annan. Det var lengmå Jesus her som gjør det føra for å be av krossen. Fer fyrtjel tøymon, så der vet ikke hva det gjør. Tålet til jobb en god fyrmynd øysene, så les jobbsbok og gamlesmette. Vi prøyser jo til selv som er heldig ut, tøy, vi har hørt om tåljobbs og vidt om utgångene i Herren gjør det, vi Herren sara nærrygger og miskonsamer. 5. Mildløgje. Mildløgje minner okkur om Jesus. Han Jesus bed de små bøttene komme til sin. Han sier, let dine små bøttene komme til min og foretømt ikke, til rydde Guds høyre sløykon til. Til Jesus er du alltid velkommen. Jesus var lytelaten, folkeliger og vineliger. Hypsins menneske møter oftast lukar egenløkar av ratasjon på voikløkar, men for tryggvande det eikjenne for storløkar og styrke. Tur gjør meg frelse tøyne til skjøld, høyre hånd til stier med, løyte lette tøyt gjør meg ståran. Vær i tannsteg gå kvart vi anna, miskonsom, så de fyre gjør kvart øren, og en så god til vi fyre gjør tikkund i Kristus. 6. Gøska. Sevan om hin miskonsama samverjan, sier okkur hva gøska merker. Jesus svarer, med overfører i Jerusalem, og man til Jericho, og han fattelig hender rådsmanna som bæger låt han naknan og slå han, og så han førte løys sinna og låt han litt her holde igjen. Men så bare også er prester for så med løy om han. Han sa han, men gikk best fram vi. Og samme hatt en levitter. Han kom til steget, for iver sa han, men gikk best fram vi. Men en samverje, en som ikke sammendes vel vi gjør der. Og i hver ved kom til hans herre. Da han sa han, tikte han i hjertelet sin til honom. Han får iver til hans herre, bant om svar hans herre, lett olje og vun i teg. Så lette han opp av sitt egna dår, for til gist huset ved honom og røkte han. Dagen etter tog han for denærer, gav versen og tar å si røk han, og legget til morgen ut, skal leta til få til, ta jeg kom i atter. Gøske å være vinalig mot øren for Jesus. Til å gjøre vel mot tøymon som ikke kunne betale til å gjøre til atter. Til å leve for å tjene øren, ta til tørva til. 6. Trofeste. Hette året hever imenska trutningar og innan det trutjer her. 8. Trofeste merker trygg av god. 8. Avgjørst, fast og anlid at din elskande himmelska pappa. Jesus var i tøymon, hava trygg til god. 2. Trofeste merker hava anlid av ånder. Det merker å være skjøter å gledes om det goa, og søgner at trygg av det ytla. 3. Trofeste merker er sin troskaper. Det merker å være sannoraver, ærligur og anlidande. Ikke være utrygg, men vise atlan gåan troskap så teg og atlan hot kunne prøysa lære gods frelsar okkara. 8. Spekføre. Et døme på spekføre det Jesus vaska i lærsvøgnen om føttene. Ta røst han se fra måltøyne, leie klei sin i avsær og tog gløymklei og bant og fyrse. Så helte han vatten i fært og for å vaska lærsvøgnen om føttene og torskøytøyen ved gløymklænen, vì han bunt i fyrse. Han kom til Simon Peter og han sier vi han, Herre, vaska du mer om føttene? Jesus svarer jeg, det som jeg gjør skilt ikke nå, men du var det skillet av søttene. Har vi en nå, Herre og mørstere, vaska tykken om føttene, og jeg tid øsning å vaska for øren om føttene. Så jeg har givet dykkum fyrdømme, så til skulle gjøre som jeg har gjort ved dykkum. Jesus god skapar høypsins, konger kongana, bøkte seg nye knæ av vaska lærsvøgnen om føttene. Etter gjør det børst en tænare eller en træler ta i tøyene. Jesus var eimjugur og spekfører. Han var ikke sjålrøyen eller sjålsøsjen. Han sette seg sjålvan lokt, for i okkara skuld. Men to med Guds flutja fra hesen og stendt etter rettvise Guds etter trygg, kærlega, tålig og spekfører.
Frahald. Frahald merker at ha tamarhald av seg sjálvum. Til å si styra seg, og i holdlegar troan og øsing. Vi døy være samlig, frahaldande, og ikke gyrnast eller være øvensjuk, men akta etter lovnum. Ongen under vane øyre hava valda okkon. Vi døy stremp etter at gjøre som Jesus. Jesus levde det som han lærde å sige. Okkara haksta innskje øyre vera, at Gud skal sleppa mynd okkon så vi lydjast honom mer og mer. Bøten mine som no føye vi kvølun inntil Kristus vår skjønnskur i tikkun. Til taimon veldig god kunngjera hva så rukt og dord til middelen høytingarna. Hetta løndarmal som Kristus i tikkun, vøn dordarene. Så tid, avvektur andans kærløgje, ja, glede, frier, lengmå, mildløgje, gaska, trofeste, spekføre, frahald. Mot slukon loven ikkje. Så tid lær deg natta vers utan at i minnen og i hjertan og stremp etter livet etter hæsson, gjør at alt nekka kvaliteter som tid heva som tryggvande. Jeg vil lese et vers som Esther hever yngst. Vere og i mer, så vil jeg i tikkun, og en så grøyning kan ikke bare avvist av seg sjolvun, men best da hon vil verand i vinsjan. Så kom tid heller ikke, utan tid vil verand i mer. Takk for denne for at to som god sin tryggvand skal bruka tøysina. Bye! No.